I forrige time plotta I et koordinatsystem x og y der x-aksen den horisontale og y-aksen den vertikale. Og det vi da må gjøre det å sette opp et lite sånt skjema, en liten tabell med verdier når vi plotter sånne figurer. Alt det vi har sagt nå I det avsnittet her har jeg lyst til å samle opp I en egen setning og formulere det I egen setning på side 46. Og hvis vi alle går på side 46 I kompendiet, så har jeg bare lyst til å oppsummere det vi har sagt. Og setningen på side 46, der står det en andre gradsligning med en ukjent her nå, sånn som dette, ABC, har løsning, røtter eller nullpunkter. Det samme tingen. Og så snakker vi om røtter til en ligning, eller nullpunkter til en ligning, samme tingen. Tror det eller ei. Å finne nullpunkter til en ligning, altså nullpunkter, det betyr å finne de x-ene som gjør at denne blir null. Det gitt ved en formel her, som vi kjenner fra videregående, og da kan den faktoriseres på følgende måte. Så slik at vi vet hva vi snakker om, så tror jeg har lyst til å skrive her nå, på den formelen her, 165. Jeg har ikke gitt den noen navn, den formelen 165. Men jeg tror jeg har lyst til å gjøre det, for det at jeg skal referere til den så ofte. Og jeg tror ikke det et offisielt navn. Man sier det A, B og C som inngår, så jeg har lyst til å kalle den der ABC-formelen. Bare slik at når jeg sier det, så det jeg mener. Jeg tror ikke det står I boka engang, men bare slik at jeg vet det ABC-formelen. Som lik, altså løsninga av andregradsligning. Andregradsligning. For vi skal referere til det her flere ganger I kurset her. Løsninga, altså ABC-formelen, den analytiske, eksplisitte løsninga til en andregradsligning. Så har jeg lyst til å vise dere et par figurer, og det på side 47, så kan alle slå opp der. Der skal jeg bare vise dere en prinsippskisse av en andregradsligning, så jeg har ikke tegnet på tall på hverken x-aksen eller f av x-aksen, men det bare for å vise I prinsipp hvordan dette kan gjøres, eller hvordan dette for andregradsligning. La oss si at en andregradsligning ser sånn ut. Å finne nullpunkter, det å finne de verdiene for x som gjør at den ligningen skjer x-aksen, altså at det null. Og da ser vi her at en andregradsligning, den har da et nullpunkt der. Nei, et nullpunkt der. Og det har et nullpunkt der. Så en andregradsligning I dette tilfellet har to nullpunkt. Og der vi har eksplisitte formler for det I den ABC-formen. Så skal vi se på denne andregradsligningen. Og da mitt spørsmål til dere. Hvor mange nullpunkt har denne andregradsligningen? Si det høyt. Ingen. Denne andregradsligningen har ingen nullpunkt. Og hvorfor ikke? Han krysser aldri eller skjærer aldri x-aksen. Den alltid negativ den her. Altid under. Men hva kalles det punktet hvor stigningen null da? Toppunkt I dette tilfellet. Det rett, toppunkt. Side 46. Så bare et plotta I prinsipp. Side 46, skal vi se, f av x og x. Nå skal vi plotte en figur her. Og så har vi da
Vi har f av x är lik a x i andra plus bx plus c. Låt oss bara plotta den. Nu ska vi inte finna nullpunkten nödvändigtvis. Detta är bara andregradsligning. Vi ska inte sätta den lik noll föreläge. Det ska vi göra efterpå. Men en generell andregradsligning, den kan för exempel också vara sån som detta. Och då är a positiv. A större än 0. Får vi plats att skriva det här nederst på sida 47. Får vi kan laga en ny koordinat där nu. Här får vi lite plats. Alla skriver det här in på sida 47. Här har vi lite plats. Laga ett nytt koordinatsystem och så lagar vi oss en egen figur. Nederst på sida 47. När den är positiv så är det här smiley face. Då blir det faktiskt sån alltså. Det kan vara en huskregel, eller självklart inte matematik detta är då, men det är en huskregel. Då blir den här positiv. Och hur många nullpunkter har denna? Ingen? Nej. Den här då? Hur många nullpunkter har den? Två, ja. Ett där och ett där. Och vad kan du säga om A här? Jag tar smiley face. Ja, så då är den positiv. Okej, nu gör jag sånt här. Där. Här är A negativ. Och A det är denna. Här är A negativ. Och hur många noll och då är det vad ska jag säga, då är det sad face. Och hur många nullpunkter har denna? Ingen. Och så kommer frågeställningen. Hur många nullpunkter har denna? Ett, ja. Hvis du akkurat touchar på det punktet här så har du en STK nullpunkt. Ett nullpunkt. Och det är där. Så låt oss skriva ner med egna ord här nu en gång till att en andregradsligning kan max ha två nullpunkt. Alltså jag tror jag skrev det i förra timmen, men jag kan skriva det en gång till. En andra gradsligning kan max ha två styck 0 pkt, det vill säga max x1 och x2 som ger f av x lik 0. En andregradsligning kan max ha två styck nullpunkt, alltså det är max en x1 och en x2 som ger f av x lik 0. Det kan vara ingen x som ger nullpunkt, eller det kan vara akkurat en x som gör det. Ska vi skriva ner en setning till? Om vi har en linjär ligning, hur många lösningar finns det av en, hur många nullpunkt har potentiellt en linjär ligning? Max en, ja. Så hvis du har en rätt linje, hvis du skriver en rätt linje här då, bara så. Hvor är nullpunkten här? Där. Vi skjønner att det går inte att ha mer än ett nullpunkt. Det är max det. Det är taket. Man kan ha null då. Må du alltid skjære x-aksen, må du ikke det?
Ja, men altså, ja, men det må alltid være en, må det ikke, for det må nå på et eller annet tidspunkt. Laserstrålen i Star Wars vil jo alltid skjære X-aksen, for den går jo til uendeligheten. Så vil alltid treffe X-aksen på et eller annet tidspunkt, vil den ikke det? Nei. Hvorfor ikke? Den kan gå horisontalt over X-aksen. Ja, den her vil aldri skjære X-aksen. Den er flat. Så skal vi skrive om den setningen der en gang til, eller? Hva skal vi skrive da? En førstegradsligning kan maks ha en stykk nullpunkt. Det vil maks x1 som gir pam, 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 pam. Så skal vi være skikkelig lat og skrive en førstegradsligning kan maks ha en stykk pam, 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 pam. Ja, og da stryker vi den, som gir. Men husk, det viktig å kalle det sånn konstant, som går parallelt med ligningen. Ja, det her også en ligning. F av x, lik konstant c, det en ligning. En triviell sånn, kanskje, men fortsatt en ligning. Ja. Godt spørsmål. Er A lik 0 her? Ja, er A lik 0 her? Hvis DNA er borte, er det her da i andre grads ligning? Nei. Da er det derimot første grads ligning. Så svaret på spørsmålet er nei. Her er det sad face. Og siden det er sad face her, så er A er negativ. Godt spørsmål, men svaret er nei. A er negativ her, A er ikke null. Ok, og nå skal dere få et ja-nei spørsmål. En 17-gradsligning. Kan dere fullføre den setningen her for en 17-gradsligning? Kan maks ha, ja. Maksen er viktig. Du behøver ikke ha 17 løsninger. Men du kan maks ha 17 løsninger. Ok. Så skal jeg fortelle en liten sånn analytisk ting da, Erna. Det er, hvis vi ser på side 46, nederst på side 46, så er det ABC-formelen, og her har jeg liksom tegnet noen figurer da. Hvis vi ser inni kvadratrota her, på side 46, inni kvadratrota her, da er det sånn at dersom det som står her akkurat er null, for denne kaller vi delta. Bare en liten notasjon. Da vil det komme akkurat her nå. Slik at hvis Arne, Bjørnar og Klaus gjør at akkurat denne blir null, da er vi akkurat her. Dette er såpass teoretisk at vi skal gjøre noen konkrete eksempel, så skjønner vi det. Og her er egentlig det jeg har sagt før. Nå går vi på side 48. Her er det store spørsmålet vårt, som vi egentlig har formulert før på side 48. Men der kommer det eksplisitt. Vi skal ikke ha muntlig eksamen, verken i kurset her eller i hovedkurset. Men hvis vi hadde hatt det, hvis vi hadde hatt muntlig eksamen i matte, så kunne et spørsmål ha vært: hva er sammenhengen mellom faktorisering og nullpunkt? Fortell litt om det. Hva er sammenhengen mellom faktorisering og nullpunkt? Da kan vi gjøre det som vi har gjort
den forrige time, er det at siden vi fant at nullpunktene til den der var 1 og 5, så den ligningen der, her nå, den fant vi ved hjelp av ABC-formelen. Så vi brukte ABC-formelen, og så fant vi at ja, løsningene ved hjelp av ABC-formelen er 1 og 5, og da kan vi umiddelbart skrive opp dette her uten å blunke. Eller vi kan bruke kvadratsetningene. Så nå skal vi se en liten ting her. La oss se på side, som sagt, 48. Skal jeg bare finne den selv. 48. Og det er et plass, tror jeg, vi skal skrive dette her, for her, det vi skal skrive nå står ikke, så vi kan ta det her oppe i hjørnet, eller nederst på side 48. Så alle skriver dette her. Skal vi gjøre dette på to måter? To måter å faktorisere f av x på. To måter å faktorisere f av x på. Metode 1. Pam, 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 pam. Metode 2. Pam, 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 pam. Ok. Da tar vi f av x er lik x i andre minus 6 ganger x pluss 5. Nå skal vi gjøre det her ved hjelp av kvadratsetningene, og det har vi gjort ganske ofte. Nå er jeg på side 48. Skriv det her inn. Det her er ekstra material. Side 48. Ok. Da vil jeg slå opp for dere, det trenger ikke dere å gjøre, så det kan jeg gjøre for dere, på side 17 for å se på de fantastiske kvadratsetningene, som jeg håper dere begynner å kunne i hodet etter hvert. Der er kvadratsetningene. Jeg har lyst til å skrive om den her, slik at jeg får det på den form, en av formen her, og hva er det som er lik, hva er det som er... Hva er det som, hvordan kvadratsetning er det vi burde bruke her? To, ja. Bra, for det at det er... Ja, men søren, det står jo en toer der. Ja, stemmer. Slik at hvis vi skriver om den her som minus 6 er jo 2 ganger 3. 2 ganger x ganger 3. Enig? Pluss 5. Nei. Kanskje om det her går nå. Må jeg tenke på. Ja. Nei, jeg bruker ikke kvadratsetningene her faktisk. Jeg gjør ikke det. Du bruker ikke kvadratsetningene her. Nei. Der er en av de som tok feil. Men vi kan fortsatt gå på side 48 for det. Vi kan gjøre det på den måten. Skal vi gjøre det på den måten her? Ok, vi skal prøve å faktorisere dette. La oss, og vi prøver da og ser at det er litt hvis vi går baklengs. Nei, det her var ikke så godt pedagogisk egentlig. Men vi ser at denne her er 5 og den er 6. Og vi ser at en faktorisering her, det skal jeg si, grunnen til at det må bli sånn som dette, er det at hvis vi går baklengs, så ser vi det. For hvis vi går baklengs nå, skal jeg prøve å bevise det her baklengs, for det er enklere, for du ser det etter hvert. Så ser vi da at x minus 5 ganger x minus 1, det er det samme som
Denne metoden må vi huske. Vi tar x'en ganger hele den, og så 5'eren minus 5 ganger den samme tingen. Da ser vi da at det x ganger den, x ganger x minus 1, minus 5 ganger x minus 1. Enig i det? Og så tar vi den gangen den, og den gangen den, som gir x gange x blir x gange minus 1 minus 5 gange x. Minus 5 gange minus 1 pluss 5. Og hva blir denne karen her? Det er lik. Det er minus 6, ja. Minus 6 ganger x pluss 5. Så da har vi gått baklengs og sett dette her. Her kan vi ikke bruke kvadratsettingen, men vi ser det likevel. Slik at vi kan gå baklengs. Så det er en måte å gjøre det her på. Når dere får litt trening, så ser dere dette her. Det var litt tullete metode 1, for det var litt, det var ikke helt gjennomtenkt fra vise side. For jeg trodde at vi kunne bruke kvadratsetning, og det kunne vi ikke her. Så skal vi gjøre det på den andre metoden. F av x er lik. Da har vi x i andre minus 6x pluss 5. Og så da 5 her nå. Så kan vi bruke ABC-formelen. ABC-formelen. Og finne at x1 lik 1 og x2 lik 5. Så når vi har en andregradsligning, ABC-formelen, den gjelder bare for andregradsligning. Så bare når vi har andregradsligning, så gjelder ABC-formelen. Og da vet vi at ABC-formelen sier, og da er det her samme som x minus x1 ganger x minus x2. Og så setter vi inn for tallet her. Den er 1, og den er 5. Og da får vi x minus x1, x minus x5. Så det her, det er metoden, det her ser vi det, eller kvadratsetningen. Ser dette, det har noe med trening å gjøre, eller kvadratsetningen. Dersom det går. Og her er å finne nullpunkt. Metoden her er ABC-formen. Ja, da har vi sikkert hatt en sånn diskusjon som vi har hatt nå, da. Hvis du har sagt dette her, så har det vært bra, ja. Men det vi ser her, da, det som er viktig for oss å huske på, det er at det er på en måte to, eller jeg vet ikke om vi skal kalle det tre metoder, da. Men hvis vi skal faktorisere en ting, så kan vi nesten si det sånn at det er enten stirremetoden, så ser vi det, eller vi kan bruke kvadratsetninga, så ser vi det, eller vi kan bruke ABC-formen. Så sånn sett så er det, hvis vi teller det her som to metoder, da, så er det tre, i hvert fall to, da. Så er det flere metoder å faktorisere en andregradsligning på. For alt det vi snakker om nå er andregradsligninger. Det gjelder bare for andregradsligninger. Det gjelder for 17-gradsligning, tror dere? Nei, det gjør det ikke. Skal jeg forklare dere hvorfor det her gjelder bare for
slik at vi kan huske på det. Dersom vi har en lineær ligning, da er a'en her lik 0, ikke sant? Da er a'en lik 0. Og da har vi en lineær ligning. Har vi lov å putte a lik 0 i den formelen der oppe? Hvorfor, eller hvorfor ikke? Har vi lov å putte a lik 0 der oppe? Nei, det er ikke lov å dele på 0. Det er aldri lov å dele på 0. Det betyr at vi kan ikke bruke ABC-formelen på en lineær ligning. Og det skjønner vi bare ved å stirre på ABC-formelen, for det er ikke lov å dele på 0. Og A kan ikke være 0. Derfor så skjønner vi bare å nistirre på formelen, at vi kan ikke bruke den formelen der på en lineær førstegradsligning. Den gjelder bare for en andregradsligning. Og ingenting annet. Så la oss da bare fullføre det som ble sagt her på side 48. Er det at konklusjonen er, dersom et uttrykk er faktorisert, så har vi umiddelbart også nullpunktene i uttrykket. Skrev ikke vi det ned for noen par sider siden? Hva var det vi skrev? Finn det og si det høyt, slik at vi kan se om det stemmer med en konklusjon. Hva var det vi skrev? Det er noen sider siden vi skrev at vi ville formulere dette ved egne ord. Og hvilke egne ord var det vi brukte? Er det noen som har skrevet ned og si det? Ja, jeg tror ikke dere hørte det, men jeg hørte det, så jeg kan si det. Dersom en funksjon... Dersom vi har nullpunktene til en funksjon, så kan den umiddelbart faktoriseres. Det var hva vi skrev på side 40, 44 eller noe sånt. Og her på 48 så har vi var bare litt forut for vår tid. Hva var vår egen formulering av dette sammenfallende med det på side 48? Her har vi skrevet det bare omvendt. For om vi har det ene eller har det andre, hva skal vi gjøre først og sist? Det er liksom et fett. Her har vi skrevet det omvendt da. Dersom et uttrykk er faktorisert, så har vi umiddelbart også nullpunktene. Men vi kan jo snu på det da, og si, dersom vi har nullpunktene til en funksjon, så kan vi også umiddelbart faktorisere funksjonen. Så har vi det ene, så har vi det andre. Jeg foreslår at vi skriver opp dette her sammen med denne boksen der på side 48. Så foreslår jeg at vi skriver dette nesten som et symbol på dette her. Skriver sånn, faktorisering. Faktorisering. Og så skriver nullpunkt. PKT. Gå derifra og dit, eller derifra og opp. Kjøper dere den? Begge veier. Har vi den, så kan vi finne den. Eller omvendt, har vi den, så kan vi finne den andre. Er dere enige? Når vi uten å tenke på side 48 formulerte dette her selv, så formulerte vi det på den omvendte metoden, men som sagt,
Siden når du har det ene, så har du det andre, så er det ett fett hva som kommer først og sist i den sammenheng. Så det er ganske greit å huske, altså, sammenhengen mellom faktorisering og nullpunkter. Der er det en sterk sammenheng. Tredjegradsligning. Side 49 i kompendiet. Tredje grad. Tredjegradsligning. Da har jeg et spørsmål til dere. Om jeg setter Bjørnar, Klaus og David lik null. Bjørnar, Klaus og David lik null. Er dette der fortsatt ei tredjegradsligning? Ja eller nei? Bjørnar, Klaus og David lik null. Er dette der fortsatt ei tredjegradsligning? Og da har jeg lyst til å spørre dere spørsmålet. Hvor mange nullpunkt har ei tredjegradsligning maksimalt ha? Maks 3. Kan det ha 2? Kan det ha 1? Kan det ha 0? Kan det ha 0 løsninger? Det kan ha 0 løsninger. Jeg skal vise det litt senere. Men det som er litt av problemet, hvis vi går på side 49 i kompendiet, det er det at hvis jeg ser hva som står der. For en andregradsligning så lærte vi avsnitt ditt og datt, 1,9. Så fikk vi eksplisitte formler, altså ABC-formel. Da fikk vi et uttrykk for det. Men en tredjegradsligning, så finnes det ingen, i hvert fall enkel formel for det her. Det finnes en ekstremt komplisert en. Men den skal ikke vi ta for oss her. Og det finnes i hvert fall ingen eksplisitt formel for en fjerdegradsligning. For ikke å snakke om en femtegradsligning. Så det vi faktisk greier å løse enkelt, det er en førstegradsligning, det er rett fram. Rette linja er veldig grei. En andregradsligning, ABC-formel. Tredjegradsligning, steinvanskelig. Vi greier det kanskje av og til hvis vi er skikkelig heldige. Fjerdegradsligning, forget it. Det er oversikten. Førstegradsligning, OK. Andregradsligning, ABC-formel. Tredjegradsligning, hvis vi er skikkelig heldige og skikkelig gode. Fjerdegradsligning, hvis det ikke er helt trivielt da, forget it. Så vi skal maks drive med tredjegradsligninger her i dette kurset, for fjerdegradsligninger det er såpass sjelden at det er litt mindre interessant da. Men det går an å gjøre en faktoriseringsmetode som jeg har lyst til å vise dere bare et eksempel på. Og her har vi en tredjegradsligning. Og da skal jeg, og her ser vi det, fordi at legg merke til en ting, det som er viktig da. Hva er koeffisienten, A-koeffisienten vår her? Og Bjørnar? Minus 3,5, ja, det stemmer. Så Bjørnar-koeffisienten vår, den er 3,5, minus 3,5, riktig nok. Og Klaus, minus 2, ja, så minusen må være med. Og David, ja. Men den viktige her, der står vår usynlige, oi, sant. Hva skjedde der? Der står vår usynlige ener. Og den er viktig. Og dette her, og vi er ikke sikre vi kan ha denne smiley face huskeregelen der, for nå ser det sånn ut.
Så hvis jeg plotter den her, så ser det sånn ut for en tredjegradsligning. Det er berg- og dalbane, rett og slett. Og en fjerdegradsligning er enda mer berg- og dalbane. Skal vi se. Skal vi prøve å ta oversikt? Oversikt. En linjær. Den er veldig enkel. Sånn. Det er bare en rett strek. Den er enkel. To. Kvadratisk. Kvadratisk, eller andregradsligning. Kanskje skal vi kalle det det, i stedet for kvadratisk ligning. Det heter det også nemlig. Andregradsligning. Og burde vi kanskje kalle den her førstegradsligning da, for å... Du ser at første, andre grads og tredje grads ligning har egne navn. Linjær, kvadratisk og kubisk. Men la oss holde oss til litt fornuftig notasjon. Første grad. Også kjent som linjær eller rett linje. Og det her, andre grads ligning, det er enten en smiley face, nei, en sad face, eller smiley face. Og det her er tredje grads ligning. Den ser sånn ut. Sånn som det her. Og så skal vi ta en fjerde grads ligning. Den er en kamelpukkel, to kamelpukler. Og så kan vi ta en femte grads ligning. Den ser sånn ut. Kan se ut da, sånn. Og en 17. grads ligning. Hvordan tror du det ser ut? 17. Ja, det er hva som står her, den ser sånn, og så er det mye rart du kan se her. Ja, det er enda mer her da. Han er, kommer utenfor, skjønner du, kamera. Derfor så... Så det er en 8. grad-ligning? Det er kanskje det. Det er kanskje 8. ja. Dette er oversikten. Dette er oversikten. Og det her, OK, å løse. Ikke noe problem. Bare flytter vi den ene x-en på andre og samler dem på ene siden og tallene på andre. Det fikser vi. Og løsningen her da? ABC. ABC. Det er derfor jeg har lyst til å gi den et navn. ABC. Og her da? Flaks. Skal jeg kalle det? Ikke flaks da, men prøve og feile metode. Eller polynomdivisjon er det, hvis det skal være mer presis. Det, da kan gå med polynomdivisjon. Kan vi si at? Ja, her, nei, egentlig ikke. Så du får brukt kalkulatoren til andre ting enn å finne nullpunktene til en tredjegradsligning og høyre. Så vi skal ikke bruke kalkisen til det, men det går an å gjøre det. Men det skal ikke vi gjøre. Dette er oversikten. Dette er verdensbildet. Og det vi har gjort nå, litt tullete sagt, vi har tatt romskipet ut i verdensrommet og stirret ned på jorda og får liksom oversikten, det totale bildet. Er det her vanskelig? Er det teoretisk? Er det tørt? Tror du det kan brukes til noe? Ja, det var bra. Jeg fikk ja på alle spørsmål. Skal jeg spørre spørsmål til deg, så jeg får ja på. Skal vi ta oss pause? Nei. Jo. Da tar vi oss pause. Ja.